få fart på det.
Det kan jo være litt artig for tilskuerne å vite at dette feltet inneholder ikke mindre enn tre kvinnelige kjørere. Så om ikke lenge så det full likestilling på Dresscoll-banen. Siste runde i dette heatet i V25 med bunte båter med opp til 25 meter motor. Som vinner i dette første heatet er Frode Kjølstad. Og det blir hard match nummer 16 og nummer 15. Det så deg. Den stygg. Den helt på kanten. Det sånn jævla fint. Han kurrer, han stopper deg på studio. Studio 45, liksom. Ja. Så begynte han etter skikkelig, ordentlig sånn Cornelius Vreeswijk-type. Så, ja, Jesus for hver du, giver sitt liv. Det høres jo dritreligiøst ut, vet du. Dette blir den der han på sykehuset, gir helt kjøret, sier. Det skjedde i en kurva med singel og sand, ingen i verden. Det var sladatt som han. Og mange jævla stilige vers, man har vekk balla i eiken og greier, og masse noen gjør det. Drit. Du, ikke... Thank you.
gjerne kommentere det her stevnet som er et meget bra arrangement. Kan du si meget liker denne typen sport. Og ellers så har jo ikke jeg så veldig mye erfaring når det gjelder det her, men jeg føler at det går veldig bra. Jeg synes det, ellers så synes det går veldig bra for seg, ja. Ja, vi har den praktfulle dameduoen her. Vibeke Jensen og Elle Larsen klarer seg veldig fint her borte i hallen. Begge to ligger på en desidert siste plass. Samme lag. Dette var alt fra... Du har... Du kan ikke komme til å legge en protest på grunn av vild opprenn i det. Du vinner noe euro, Torstein! Hei! Du vinner noe euro! Med de to svære bottene på nesa. To bottene med hår på. Det er det fineste, Torstein. Du får tak i en skikkelig gammel ryp på 60 år med noen svære bottene med hår på nesa. Det var det jo ikke. Det er mye penger i banken. Det er krem.